Hej. Det var veldig hyggelig. Jeg skal takke noen få, og det er først Nationalteatret og Hanne Tømta, teatersjef, som ga meg hus, ly og arbeidsrom og et miljø, og en veldig åpen mulighet til å jobbe fram denne teksten de siste årene. Det var tillitsskapende og inspirerende og veldig viktig for sånne som meg. Og så er det Mari Kjelstadli, som er superdramaturg på Nationaltheatret, som kom med ekstremt viktig innspill i midtprosessen der. Og så er det teamet, instruktør og skuespillere, som også er nominert. Tre nominasjoner. Og så er det kjæresten min, den diggeste mannen i huset i dag. Jeg elsker deg. Ha det.